Jeg synes definitivt at alle ungdom fortjener en eller annen form for ungdomsklubb. Hvor man bare kan henge rundt, snakke med folk, lage vennskap. Det er mange venner av meg som har endt opp med folk som de kanskje ikke burde endt opp med. Og hvis de da hadde dratt til liksom, det som det er, og bare vært her. Jeg tror det er mye av det som har reddet meg. Du er sånn, og du er sånn. Det har ingenting å si. Alle sammen, kom. Det er nesten som en familie nummer to. Are you still here?